Mitt navn er Erlend Mørk, og jeg elsker demokrati. Kan du ta et bilde av meg? Jeg skal ta et bilde av deg. Ja. Vær så god. Tusen takk. Derfor har jeg de to siste valgene viet all min fritid til journalistikk for å ivareta det norske demokratiet. Jeg har ikke klart å forberede noen spørsmål. Kan du finne på et spørsmål som jeg kan stille deg? Veldig kjapt. Nei, det har jeg ikke tid til. Etter sist valg følte jeg at jeg hadde gjort mitt, og at jobben var gjort. Du virker jo nettopp som en veldig trivelig fyr, så jeg vil underkaste meg ditt regime uansett hva det måtte innebære. Men i mitt fravær ser det nå ut som at ting er i ferd med å skli ut, og det er åpenbart at jeg må tilbake. For å redde demokratiet har jeg derfor solgt det siste jeg hadde av bitcoin og leid et TV-studio, lyddame, kameramenn og to venner, Steinar og Javad, som heldigvis kunne stille opp gratis. Sammen skal vi stille makta til veggs slik at du vet hva du skal stemme. Dette er Erlend og stortingsvalget. Hei, Jonas. Først ut er en gammel ringrev. Velkommen, her er din stol. Jonas Gahr, Mad Dog Støre. Og der ser du et bilde av meg på Stortinget. Du har ikke vært naken i stortingssalen? Jo. Jo, det er meg, det er meg. Det er Photoshop, er det ikke? Nei, altså, men du ser jo ikke det at jeg har med en bukse da, og undertøy. Ja, men du er ikke inne i salen, er du det? Jo, jo. Jeg skjønner at det er disrespekt med noe sånt, men for meg er det den fremste respekt. Å gå i ballongkropp? Ja. Jonas Gahr Støre er leder i Arbeiderpartiet og har vært både helseminister og utenriksminister. Men denne gangen insisterer han på å bli statsminister. Den viktigste ministerposten av dem alle. Derfor må jeg komme til bunns i hva han egentlig står for. Og ved hjelp av min journalistiske kløkt, jeg har aldri løyet til pressen. Skal du få de svarene du trenger, mens jeg kanskje kan vinne Jonas sin respekt, noe jeg må tilstå at jeg ønsker meg. Jeg starter i hvert fall programmet med å si velkommen til deg, Jonas Gahr Støre. Tusen takk. Aller først, før vi begynner med de dype samtalene, hva vet du om meg? Har du sett noe jeg har gjort før? Vet du hvem jeg er? Jeg er veldig lite. Hva tenker dere om Arbeiderpartiet, gutter? Jeg må forhøre meg med mine foreldre først, og så har jeg stort sett lyttet til det. Du må sjekke manageren i ManU da, Ole Gunnar. Ole Gunnar Solskjær. Han sa en ting på vårt landsmøte en gang, så sa han det at han hadde vært, det som oppsummerte for han, sosialdemokratiet. Han hadde sittet i garderoben, så kom Ferguson inn, Sir Alex, manageren da han spilte. Ja. Og så sa han det at, husk på det, enkeltspillere skårer mål, lag vinner kamper. Det er laget som Ole Gunnar Solskjær. Ole Gunnar fikk høre det av Sir Alex, ikke sant? At enkeltspillere skårer mål. Og da han opprettet 10 kontor på Cayman Islands. Nei, men det var da han skjønte på en måte at det er laget, ikke sant? Det er fellesskapet, det er det vi får til sammen. Så det er liksom litt viktig om politikken det også. Hvorfor skal jeg stemme Arbeiderpartiet? Fordi du skal ha trygghet for en trygg jobb med en fast stilling og en hel lønn å leve av. Så skal du være trygg for at om du blir syk, eller om foreldrene dine trenger eldreomsorg, så er det noe de er sikret uavhengig av hva de tjener. Også tror jeg du skal tenke på at vi skal kutte klima ut. Slipp i Norge på dette 10-året i veldig stort mån, og det kan vi bare få til om vi går sammen. Da må vi ha en aktiv politikk, kutter utslipp og skape jobber, for dette kan vi få faktisk jobber ut av også. Så vi tar fremtiden på alvor. Alt dette høres jo fornuftig ut, men onde tunger vil ha det til at Jonas tilhører en elite, og at han er for rik til å forstå arbeiderklassen han liksom skal representere. For å finne ut om dette stemmer, vil jeg konfrontere ham med et skjult lydopptak jeg gjorde i et arbeiderklassestrøk. Hvis det er greit for Jonas, da. Det er greit for meg. Jeg tilhører arbeiderklassen. Og jeg gjør det samme. Og jeg stemmer på partier på høyresiden, selv om det strider med mine interesser, fordi jeg i større grad oppfatter dem som vanlige folk. Så selv om FRP's politikk på papiret gagner dem rike mer enn den gagner meg, så stemmer jeg på dem. Det skulle ikke handle om å gå rett inn i politikken uten å ha gjort noe for arbeidslivet først. Jeg synes jeg relaterer det til dem. Tøm lommet deg, Dran, kom igjen! Hjelp! Jeg må gjemme meg. Hei, mitt navn er Erlend Mørk. Hendene i været. Stille deg ned. Hei. Bare å stoppe, sånn. Poenget har kommet for lenge siden. Hvorfor stemmer mange fra arbeiderklassen mot sine egne interesser? Det vil ikke jeg si at noen gjør. Jeg har respekt for de valgene de tar. Og så tror jeg du vil like trynet på noen politikere, og ikke på andre, også hos oss. Men jeg tenker at folk må sette seg ned og tenke gjennom hva er livet mitt, hva er interessene, hvor er det politikken kan gjøre en forskjell, og så stemme ut fra det. Jeg tror ingen som går og stemmer mot sine egne interesser veldig bevisst. Jeg gjør det. Ja vel, ok. Det skal være spennende å høre hvorfor du gjør det. Hva er du for igjen for å gjøre det?
Jeg tøyset bare. Ja, men, la meg ta meg. Du nevnte meg at jeg var rik. Jeg har arvet penger av bestefaren min. Ja. Det har vært åpen på. Mm. Hva mine interesser? Det å se det I livet, alt det I livet som kan gjøre den arven enda større, eller liksom forvalte den med en halv prosent mer eller noe sånt nå? Eller det å tenke på at barna, og nå to barnebarn, får en trygg oppvekst, at de kan få jobb, at vi sørger for at naturmiljø og ting rundt barn, det jo det som mine interesser. Det derfor jeg I politikken. Hvem det som sikrer det best? Så det ikke liksom akkurat hva som, ja, skjønner du? Men jeg har bare notert her, om å være rik politiker på venstresiden, så mitt poeng at det da ingenting som gir deg mer troverdighet enn å bruke hele arbeidsdagen din på å jobbe for venstresidepolitikk, når du allerede rik. Det dine ord. Jeg helt enig med deg. Ja, men da jeg ferdig med det da. Ja. Vet du hva? Jeg enig. Dette her jo ferdig snakket. Noen ganger kan vi journalister også ta litt selvkritikk for å fokusere på uviktige ting, sånn som I stad da jeg kom med den solskjær-kommentaren og slo beina under et helt streit poeng Jonas hadde. Vi journalister litt for opptatt av å arrestere politikere på småting? En ting jeg har reagert på at du får alltid veldig mye kritikk hvis du blir tatt med liksom en billett på T-banen eller har kjørt litt for fort et sted eller noe sånt. Uten billett på T-banen? Uten billett på T-banen, naturligvis. Men ikke det med å skape den der politikerklassen som disse gutta på bussen snakker om da? Jo. At pressen skal klikke for at du... Altså det jo kjipt da, jeg hadde betalt billetten da, men den appen, jeg fikk ikke appen til å virke, og så kom den kontrollør, men det ikke noe unnskyldning I det. Men det kunne jo vært fint om overskriften heller ble, billettappen til Jonas Gahr Støre funket ikke når han skulle kjøpe billett I dag, og det helt greit, det kanskje den beste. Men jeg tåler at politikere blir behandlet litt tøffere, og skal jeg si deg hvorfor jeg gjør det? Det fordi at når jeg ser på verden der ute, og jeg har vært utenriksminister I 7 år og sett mange eksempler på det, det land hvor politikere ikke følger noen lover, ja. De hevet overalt, ja. Og sånn vil ikke jeg ha det. Så det bedre at vi får kjenne det litt ekstra. Hva din erfaring med billettkontrollører, Hva har du sluppet unna? Nei. Blitt tatt. Mye. At Jonas betaler sine bøter med glede og stiller opp I mitt program, det vitner om en raus karakter. Men hvordan står det egentlig til med resten av ledelsen I Arbeiderpartiet? Jeg har et spørsmål om Hadia Tajik. Hun også I Arbeiderpartiet, ikke sant? Hun nestleder I Arbeiderpartiet. Nestleder til og med, ja. Fordi hun kunne ikke jeg stemt på. Og det fordi hun har såret meg dypt. Ok. Personlig. På hvilken måte? Hun nekter å snakke med meg. Unnskyld, Hadia Tajik. Har du 30 sekunder hvis du bestemmer tema? 10? 5? Det hennes rådgivere, og de hadde bedt henne om ikke snakke med meg. Men tror du litt mye om deg selv? Hvorfor skal du få beskjed om det? Det for at du spesielt farlig? Nei, ikke at jeg så jævlig skarp, men jeg har en teori som at hun sammen med en journalist. Og jeg, og dette var jo rett I valgkampen og sånn, og da, så hun har jo en litt sånn softspot for journalister, så kanskje at når hun så meg, jeg tenkte at det siste jeg trenger nå en ny forelskelse. Den teorien der, den kan jeg ikke gå for. Ja, hva har du et innslag? Ja, det har jeg. Du, jeg tok vaksinen 18. mai. Og siden da så har jeg hatt en begynt å ha noen sånne rare visjoner. Du interessert? Vil du se? Ja, ja. Og hvis det noe vi kan gjøre for at du skal ha det bedre her, kose deg mer. Du har det fint? Ja, jeg har det veldig fint. Ok, spill av mediefil. Mitt navn Javad, og jeg endelig vaksinert. Men vaksinen kom ikke helt uten bivirkninger. De siste nettene har jeg hatt den samme rare drømmen hver natt. Året 2025. Idar Valvik har kjøpt opp et robotselskap og lanserer roboten Patrick 2000. Patrick 2000 kan bygge hus, male vegger, slipe gulv og kjøre ting på søppeldynga. Og det eneste den krever en 30-pakning med tax-free Paramount om dagen. Det tar ikke lang tid før programvareoppdateringer gjør at Patrick også kan kjøre busser, sløye fisk og slakte griser. Sektor for sektor erstattes jobber av Patrick 2000. Kapasiteten på NAV sprengt, mens Idar hover inn milliarder. Utvikling bekymrer den norske regjeringen som gir innovasjon Norge og LO ansvar for å lage en konkurrent til Volvik Superrobot. Etter 3 år lanserer Innovasjon Norge og LO endelig roboten Jan Erik 200. Inntektene fra salget skal gå til å brødfø de mange hundre tusener som kastet ut I arbeidsledighet, men Jan Erik 200 blir en flopp. Den slutter stort sett å fungere 3:30 på ettermiddagen, fryser ofte hele dager av gangen og gir vage og tvetydige feilmeldinger. Staten håper I det lengste at Volvik som vanlig skal drite seg ut, men Volvik har lært av sine mange feil.
Krisen blir total når Volvik går inn i politikken og lover befolkningen en borgerlønn på 500 Volvik-coins i måneden. En digital valuta som kun kan benyttes innenfor Volviks system. Volvik vinner valget og legger den staten. Han endrer Norges navn til Volvika Inc. Og det røde, hvite og blå flagget erstattes offisielt av en Family Guy-gif som Volvik liker godt. Men Volvik innser raskt at landet totalt utarmet, og han leaser restene til Amazon som bygger serverparker drevet av billig vannkraft. Drømmen slutter alltid med det samme. Nemlig Volvik som inviterer til pressekonferanse foran slottet. Her kommer det frem at kong Harald har fått landets siste og eneste jobb. Han skal massere Volviks rumpehull før leggetid. En jobb Volvik mener ingen robot kan gjøre ettersom den krever et menneske med blått blod. Kongen gråter høyt før han får vinger og flyr mot London. Så våkner jeg og stirrer meg alltid det samme spørsmålet. Er denne vaksinen trygg? Tanker? Nei, tanker. Det er vel i kategorien. Da jeg våknet var jeg glad det hele bare var en drøm. Ja, jeg skjønner at du vil snakke om vaksinen, Javad, men jeg synes jo faktisk innholdet i denne feberfantasien var spennende, da. Ja. Så det jeg lurer på er, hvis Elon Musk for eksempel da, lager selvkjørende biler som tar over all transport, alle bussjåfører og trailersjåfører, mister jobbene sine til maskiner, hva gjør du da med disse menneskene? Dette et stort og alvorlig spørsmål, og har vært i 200 år i våre type land, for det kommer nye maskiner og ny teknologi. Spinning Jenny. Ja, det helt riktig. Det ikke, sikkert alle vet det, men det handlet om den gamle vevemaskinen, eller tekstilmaskinen, som ble drevet av folk, og så kom, det ble den automatisert. Og det har vi vært redde for hele tiden, men historien til nå er jo at ny teknologi har i sum skaffet flere jobber. Du ser jo bedrifter, norske verft, som går over fra manuell sveising til robotsveising. Da blir det færre som sveiser, men det er flere som får jobber fordi at du kan bygge flere skip. Ja. Så det, men jeg synes det er nyttig å ta opp det bildet om at hvis du bare lar markedet rå, og teknologien komme, og appene komme, og teknologien tar over, og koster arbeidsfolk ut, så er det ikke bra. Det har jeg tenkt litt på, fordi før, det likte jeg veldig godt i butikkene, at det var sånn du betalte litt for mye, så fikk du mynter tilbake, og hvis det var en litt søt pike i kassen, så kunne du komme litt bort i hånden hennes. Så nå er det jo de der self-checkout-automatene, hvor du, altså for å få noen menneskelig kontakt der, så må du kjøpe alkohol og tobakk, liksom. Så det har jo blitt mye av det, da, som jeg ikke hadde egentlig hatt lyst på. Jeg synes butikkeropplevelsen har blitt mye dårligere, for jeg må stå og gjøre deres jobb. Ja, og hvis det er mange nok som mener det du sier, så vil det være butikker som sier at kom til oss, vi lover deg at her får du en i kassa. Nei, men det er sånn jeg går med på det. Herregud, jeg kan ikke bytte butikk, men jeg står jo der og pakker og tenker, faen, det her er ikke men der skal vi tenke at det er ikke teknikken som skal styre oss, vi skal også være med å styre teknikken. Men der er du inne på det, sånn synes jeg det burde vært. Gå i selvkasse, eller hva det heter, hvor du ordner deg selv, og få 10% på alt du kjøper. Ja. Da skjønner jeg greia, for jeg gjør jobben deres. Men det kan hende at noen tilbyr det etter hvert, da. En hemmelighet på Rema 1000. Du vet, du har sånn at du kan skanne fingeravtrykket ditt, så slipper du å vise legg på de der celler. Ja, ja. Jeg gjorde det en gang, og da hadde jeg med maske og alt, og han bare kom og hjalp meg med å sette opp den, og da trengte jeg ikke å vise legg eller noen ting. Jeg kunne vært en 17-åring med evig tilgang på alkohol. Men jeg er 26, da, så... Bare i tilfellet du kjenner noen i Rema 1000 som jobber med sikkerhet der. Ja. Steinar, har du et innslag? Jeg har et innslag. Er det greit, Steinar, at Jonas Gahr Støre ser på deg? Veldig gjerne. Ja. Du er klar at han kan bli statsminister? Ja. La oss høre. Politiet? Hei, er det Agder politidistrikt jeg har ringt? Er det, ja. Ja. Nei, for jeg har et spørsmål. Jeg visste ikke helt av hvilken av de alternativene jeg skulle trykke på i starten, men det gjelder altså egentlig lovverket. Fordi vi er en gjeng nå som skal møtes førstkommende helg. Og vi tok oss selv å være litt sånn forvirret, ettersom denne rusreformen har ikke nødvendigvis gjort det lettere. Hva er det som er legalisert og avkriminalisert? Det er ikke lett å vite. Ja, men du sier at dere er en gjeng som skal møtes også. Ja, vi hadde og tenkt til å ruse oss. Og så lurte vi på, for vi har ikke lyst til å gjøre noe ulovlig, så lurte vi på hva som er blitt lov og ikke lov. Du skal jo ikke ruse deg. På ingen rusmidler? Nei, du skal ikke det. Nei. Og det gjelder alt fra amfetamin til ketamin. Ja, ja. Ja. Marihuana? Ja, ja, ja. Alt sammen.
MDMA også? Ja. Ok, ja, men da tror jeg har fått svaret jeg trenger I hvert fall. Ja, du får holde deg til alkohol. Alkohol, ja, da får du, for å liksom veie opp, så må det jo bli ekstreme mengder alkohol, da. Men vi får jo... Ja, ja, men, ja. Men som sagt, det ikke lov. Nei, ok. Men tusen takk for svaret. Ja, ha det godt. Ha det godt. Takk. Ja, hva synes du? Ja, nei, jeg bare, for sånn jeg har forstått det, så var det dere som stanset et forslag. Altså, forslaget fra regjeringen var avkriminalisering. Veldig mange ungdommer sa avkriminalisering, da det på en måte lov, da kan den festen som du planla, da det gulden greit. Nei, det var ikke lov, men det var ikke noen konsekvens, ikke noe straffbart. Det mente vi var feil. Jeg hører hva du sier, Jonas. Du fornøyd med svaren hans, gutter? Ja, middels. Nei, det løvenshule du skal si. Det overhovedet ikke. Nei. Jonas, du må inn I løvenshule. Løvens hules regler enkle, det forresten frivillig, rent sånn juridisk, men vi håper at du vil da. Politikeren bestilt sylskarpe spørsmål I meget konfronterende stil. Hensikten med løvens hule at politikeren føler seg truet og forteller sannheten. Det viktig å nevne at det garanteres for å få politikerens sikkerhet I løvens hule. Dersom det likevel skulle oppleve så ubehagelig at politikeren vil ut av løvens hule, kan politikeren benytte seg av kodeordet lemmen. Poenget at det skal grilles, og grilles ganske voldsomt. Ja. Men lemmen, blir løvene redde for lemmen, det sånn? Nei, det kodeord. Det kodeord, ja. Det kodeord. Så jeg bryter inn hvis Nei, men jeg har framholdet ikke bli redd for de to der, da. Da begynner jeg. Svikter Arbeiderpartiet de svakeste I samfunnet med sin konservative ruspolitikk? Nei. Svar fort. Nei. Ja, du svarte fort, ja. Men vil ikke dette lage to sett med lover, egentlig? Svar ærlig. Bra spørsmål, Steiner. Svar ærlig. Jo. Ja, se gjerne på. Jeg ser at du ser på meg når du sa det. Det bra. Fortsett med det. Du en ulv I foreklær? Svar ærlig. Nei. Hvordan skal man egentlig differensiere mellom straffbar og ikke straffbar bruk? Jeg skjønner ikke. Fortere. Det løvens hule, Jonas. Ja, vi skiller I regelverket på en del andre områder I samfunnet. Det kan vi også gjøre her. Hvordan skal vi trekke den linjen, Steinar Isberg? Ja, hvordan I all verden skal vi trekke den linjen? Jeg skjønner ikke. Så var fort og ærlig. De som trenger hjelp vil kunne få uttalelse fra fastlegen sin. De vil kunne få uttalelse fra de som hjelper dem til å se at disse trenger helsehjelp. Da skal de få Hvorfor må man bli tungt narkoman før man får hjelp? Nei, jeg mener alle bør få hjelp, men de som tungt narkomane, de trenger helsehjelp. De som fritidsbrukere, de bør få beskjed om at det uklokt. Følger du med I det hele tatt, Jonas? Har du sett hva som foregår I Portugal? Der går det dripe. Vi har studert Portugal mye, men Portugal har en veldig ulik historie I Norge. En veldig ulik utgangspunkt og mye dårligere hjelpetilbud. Ok. Så ok. Det viktig for dere å se folk lide? Nei, vi skal begrense lidelsen, og så skal vi hindre at unge mennesker kommer inn I narkotika. Avkriminalisering, slik den foreslått for regjeringen, den vil kunne føre til at men det ene løven hører på den andre. Okay. Det en enorm industri der ute som prøver å pushe narkotika inn I samfunnet vårt. Vi må bruke ulike strategier for å bekjempe det. Nå terger du løvene her, Jonas. Jeg advarer deg. Hvorfor må man bli tungt narkoman før man får hjelp? Alle skal få hjelp, men de med tungt narkomane, de skal få helsehjelp som annerledes fra hva du trenger om du en fritidsbruker. Hva betyr det Subutex? Spør om det betyr Subutex. Så betyr det Subutex? Det kan bety det for noen. Det kan bety avvending. Det kan bety annen type helse. Det viktig for deg å se folk lide? Jeg for å begrense at folk lider, og jeg aksepterer ikke det påstanden. Ok, det nok, nok. Få Jonas ut herfra. Ut av løvens hule. Løver, gå tilbake. Shit, går det bra? Det går bra. Trenger du et glass vann, eller noe? Går det Nei, jeg har ikke fått hverken vann, vått eller tørt, siden jeg kommer, men jeg klarer meg bra ut. Fuck. Vi må gi en kaffe eller noe? Nei, må ikke det. Du spurte om jeg trengte det, og jeg sa nei. Åja, bra. Jeg trodde jeg hadde sviktet deg. Ikke. Nei, bra. Jonas ikke alltid like lett å lese, men når han sier at han har det bra, så må jeg nesten stole på han. Kanskje han I så godt humør nå at han mottakelig for en politisk idé? Jeg har en kjempegod idé når det gjelder narkotika. Hør på det her. Gjøre narkotika helt lovlig, men kun på gallepiggen. Ja, det ville fått et fjellsikkerhetsproblem da, på veien opp dit. Nei da, fordi, altså, for å komme deg opp dit, så viser det at du har et sunt forhold til narkotika. Du blir eksponert for mye frisk luft, og de som begynner å utvikle et problem, de vil jo bli bra igjen på turen hjem. Men kan du gjøre en forsøksordning, da, så se hvordan det fungerer. Men, det en avtale? Nei, det ikke en avtale. Okay. Men det ikke helt dumt. Jo, jeg synes det egentlig, for å være helt ærlig, synes jeg det var... Hva det helt sånn politisk grunn til at det helt idiotisk? Det vil ikke virke, for hvis du bor midt I Stavanger, eller midt I Tromsø, eller bor midt I Indre Nordland, så ikke gallepiggen alternativet, og hvis narkotika... Bra da, ikke det målet? Jo. Tar det mindre dop? Men da det jo for at kriminalisering virker da, for de andre så det da kriminelt. Ok, Jonas, du god. Jeg gir deg det.
Du har åpenbart lest mange bøker på det universitetet ditt i Frankrike. Men du forberedt på dette? Kjenner du til drikkeleken «Jeg har aldri»? Jeg kjenner tiden. Jeg har ikke praktisert den, men jeg har hørt om det. Er du greit for deg å drikke litt av en klaustaler? Det er greit. Det er ikke det jeg prøver å drikke mandag morgen. Men du kan ta Faris i stedet for. Faris er bra. Okay. Det siste jeg vil at du skal være ukomfortabel. Og her kommer det. Drikkeleken «Jeg har aldri», det altså at jeg kommer med en påstand, for eksempel «Jeg har aldri røyket en sigarett», det vet jeg at begge vi to har gjort, og da må vi drikke. Så hvis jeg sier «Jeg har aldri røyket en sigarett», ah shit, jo, det har vi gjort. Da tar vi en slurk. Ok. «Jeg har aldri brutt et valgløfte». Det er nok valgløftet vi ikke har oppfylt. Ja. Da må vi drikke. Ja, men jeg har nok. Ja, da må du drikke hvis du har brutt et valgløft. Okay. Drikke, ja. Jeg har aldri løyet til pressen. Der må jeg ta en. Nei, jeg har aldri løyet til pressen. Da må du ikke drikke. Nei, ok. Jeg ljuger ikke. Nei. Jeg har aldri baktalt en kollega til min kone. Det har jeg nok gjort. Da må jeg drikke. Ja. Mm. Jeg har aldri hatt hemmeligheter for det norske folk. Det har jeg. Jeg har aldri røket marihuana. Har ikke det? Jeg prøvde å bli avhengig av det, men likte det ikke. På videregående. Jeg skulle feire at jeg hadde fått sekser i norsk muntlig eksamen. Så grønna jeg ut med en gang. Var borte. Ja, fy faen. Det var grusomt. Jeg har aldri vært i tvil om at jeg 100% hetero. Altså, nå er jeg, snarlig, jeg har aldri vært i tvil om at jeg 100% hetero. Da må jeg drikke. Mm. Ja. Vent da. Hvordan blir det? Jeg var omvendt, jeg vet ikke. Omvendt. Jeg spurte deg, men... Ja, nei, jeg prøvde ikke å lure deg. Jeg prøvde fortsatt å tenke selv, jeg. Så jeg har aldri vært i tvil. Ja, jeg er hetero, men jeg kan drikke litt likevel. Ok, da er vi straks ferdige. Jeg har bare én helt til slutt. Jeg blir i dette øyeblikket intervjuet av en person jeg respekterer. Ja, da skal jeg... Det gjør jeg. Da drikker jeg. Ja. Og jeg respekterer også deg, men jeg blir ikke intervjuet av deg, da. Så ellers ville jeg også drukket. Riktig. Det var bare formulert sånn, dessverre. Det har vært veldig hyggelig. Er det noe du synes jeg burde spurt om, som jeg ikke har spurt om? Nei, men jeg synes at du har vært innom veldig mye viktig, da. Og husk på at demokratiet vårt er en utrolig stor verdi, og vi vet ikke fullt ut verdien av det før vi ikke har det, så vi må forsvare demokratiet. Word, Jonas. Du en klok mann. Og selv om du, kjære seer, kanskje aldri blir like klok som Jonas, så håper jeg likevel at du har blitt litt klokere av å se på programmet mitt. Et program jeg velger å avslutte med en sang Javad har laget for Arbeiderpartiet. Sosialdemokratiet, mangfold. Velferdsstaten, mangfold. Mangfold. Arbeid. Vanlige folk. Fellesskap. Eid Mubarak. Dritbra, Steinar.